Det var en kjær dolmedor i mitt kloster som lærte meg relevansen av lesningen de har hørt fra Efeserne. Han hadde vært jagerpilot under krigen, rystet av ødeleggelser han hadde opplevd, fant han seg ikke til rette da freden kom i et liv på annet enn radikale premisser. Og i den forstand var hans kall ikke helt utypisk. Igjen og igjen gjennom 2000 år har vi sett at vigslet liv, gjennomtenkt radikalt kristent liv, får en oppsving i kjølvannet av katastrofer. Vi mennesker er nå engang sånn at vi gjerne lever litt slumrende, så lenge ytre stabilitet tillater det. Men vi har evne til klare valg, og vi kjenner iblant forpliktelsen til klare valg. Det kommer nå og da en slags deuteronomisk klarhet over tilværelsen. Vi vet at nå må vi enten gå hit eller dit. Vi kan ikke gå begge veier. Min medbror hadde levd et trofast, fruktbart, gjennom et vakkert liv. Han var begavet på mange plan og hadde stor selvdisiplin. Militæret hadde der lagt et grunnlag som klosteret bestyrket. Han visste og godtok at livet ofte er en kamp, og at man må rustes til. Og derfor hadde han gjort Pauli ordet til sine. Han leste ikke bare stykket vi har hørt, han fremførte det som et daglig ritual. Hver morgen, selv da han var gått over 90, satt han der gamle mannen på senga, i sin celle, og lot seg mane av apostelens ord stå parat. Så tok han vel til visst sin rustning på, rettferdighet til brynje, fredens evangelium til sko, frelsens hjelm og hode, samt i vånd åndens verd. Slik kunne han gå inn i dagens bånd blant sine medbrødre, iført Herrens kraft, uten grunn til angst for egen svakhet. Rustningsdelene det er snakk om, bæres rett på kroppen. Man må stå blottet først, blottet for sitt eget. Når Paulus snakker om å ikle seg Herren Jesus Kristus, er det ikke i form av en løs poncho som havner utenpå andre lag av personlig valgte gevanter. Å være kristen er å bli forvandlet. Det egne antrekket må av. I gammel tid ble den prosessen dramatisert ved at dåpskandidater gikk nakne ned i baptisteriet. Der ble de døpt i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn, forstå og oppstå svøpt i hvitt, et tegn på skruden de frelste skarer bærer i åpenbaringsboken. Når Passio Olavi forteller at Olav i Johan steg opp fra døden forvandlet til en ny mann, da skal vi ikke avfeie den bemerkningen som idealisert forskjønning. Den konstaterer ganske enkelt en kjensgjerning. Den døpte er ikke lenger den samme. En vesensendring er inntruffet. Om den endringen lar seg observere av andre, det er en litt annen sak. Bevisst omvendelse til det man er blitt, det kan ta tid. Derfor kan et rituale lik min medbrors være til reell hjelp. Det bevisstgjør vår kristne kall og vår kristne ansvar. Å være døpt, og vi nettopp hørt evangeliet forkynne, å være døpt er å overholde alt
Herre Jesus har formålt oss. Det et gedigent og et heroisk foretak. Vi trenger da Guds nåde og kraft, og vi trenger hverandres vennskap og hverandres trofasthetseksempel. Pius Velonskis altertavle her i San Carlo al Corso viser Norges evige konge kledd sveisent til kamp. Ikonografien står i kontrast til vår tids lederideal i både stat og kirke. Det finnes ingen sårbarhet og spore i denne opplag. Ingen varsomt konsulterende stil. Kongen står suveren, med blikket hevet og ritseple korskronet holdt høyt. Og vi skal merke oss ikke minst hvor han står. Han står balanserende på en drage som kunne være krøpet rett ut av trøyeføren. Hva står den dragen for? Primære assosiasjonen er Bibels nødvendigvis. Den går tilbake til 1. Mosebok. Når Herren taler fristeren til rette og sier: «Jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom din ett og hennes ett. Den skal knuse ditt hode, men du skal knuse dens sten.» Ved Kristi offer ble slangens tap definitivt. Døden mistet sin blod. Det en erfaring hver troende gjør til sin og inderlig vis. Vi i våre dager, lik Olav i sinne. Når det er sagt, så er og forblir kristendommen en historisk og en inkarnert religion. Frelsesdrama får stadig og nytt en særlig kultur i faktiske former. Alterbildet her i kirken lar oss ane tre ulike perspektiver. Det første perspektivet refererer til Olavs egen tid. Motstanderen han kjempet mot var først og fremst falsk utstyrkelse. Olav kunne hensette seg selv i et bibelsk paradigma, forstå seg som profeten Elia på Karmelsberget eller kong Josia med lovboken. Konflikten var klarskåren og ren. Vi kan videre betrakte bildet på bakgrunn av den tid det ble målt i. Biskop Falitze, som beskrivte det, var født 4 år før det store europeiske revolusjonsåret 1848. Han så en hel samfunnsordning falle. De gamle monarkier lå i støv, og med dem det som hadde vært kirkens ryggrad i Europa. Med ett fremsto den nysekulare, selvbevisste, fritenkende verden som sådan, som en slags fiende. Det første Vatikankonsilet, avbrutt av krig i 1870. Det første Vatikankonsilet gjorde holdningen til sin. Vi vil si at Olavs portrettet reflekterer noe av det den konsilets visjon av kirken og barrieren. Og nå da? Hva skal den dragen liksom bli for oss? Vi skal ikke diabolisere vår samtid. Vi skal gjenkjenne i den alt som er godt, og alt som tenderer mot det gode. På samme tid skal vi innse at vi også lever med følgene av massivt sammenbrud. Det vi har mistet, vil jeg si, det vi har mistet, det er mening. Vi bebor en verden som ytre og indre sett, liksom blir stadig mer konturløs. Det som ikke uten rett er blitt kalt relativismens diktatur har spredt seg, ikke ved revolusjonære slag,
men ved gradvis mental forberedelsing. Eller kanskje en slags rustningsprosess. Og da tenker jeg rust i materiell forstand, på rustning. Det en utvikling som gjør erfaring diffus, som utvisker kontraster, og som på samme tid gir inntrykk av tilværelsen er lik et flyplassrullebånd. Et sånt rullebånd kan ikke endre kurs, det er håpløst. Det beste man kan gjøre er å gå varsomt i takt med andre reisende, mens man så godt man kan holde fast på egen bagasje. Men det og jeg, som kristne, vi kan ikke gå sånn, halvt i søvn. Vi har ved vår bokstakt grunnleggende valg å ta for egen del, for kirkens del, for samfunnets del, for våre medmenneskes del. Når Hellig Olav, slik vi leser i Olav Sofisie, vandret som seierherre for rettferd sak fra valplassen på Stiklestad til den hellige konges hall, så var det fordi han i forkant, daglig, hadde, nå siterer jeg igjen fra Olav Sofisie, antifon, fordi han daglig hadde utført evangelistens tjeneste, iført troens brynje og frelsens hjelm. Det samme ekko fra Efeser. Og så til oss rettes kallet stå parat. Og det forutsetter at vi først har fulgt et annet paulinsk kall i Romebrevet som lyder våkn opp av søvn. Olav gikk og utførte evangelistens tjeneste iført troens brynje og frelsens hjelm. Oss, brødre og søstre, er samme oppgave betrodd, samme midler gitt, og oss holdes samme mål for øye. Måtte vi da vise oss trofaste og hengivne tjenere for rettferdens sak i Jesu navn. Amen. Dette ber vi deg for, du som helliggjør din evig, og som opphøyer din sønn som lever hos mennesker, og gav ham plass ved din høyre hånd, der han nå lever og råder med deg i den hellige ånds enighet, en Gud fra evighet.
som har fyllt denne prektige kirken så praktfullt, og dem synes jeg vi kan unne en applaus.